er dere klart til en kosmisk reise. Det er bra. Jeg skal ta dere ut i kosmos til truende, superslurpende, sorte hull, kolliderende planeter, og så får vi se hva annet vi finner der ute. Så la oss starte på turen. Aller først så tenkte jeg skulle si litt om hvor store dimensjoner det er der ute, bare så vi har litt følelse for hvor langt det er, hvor stort det er. Og vi lever jo da på den planeten som vi ser her oppe til venstre, jordkloden. Og vi lever litt over kanten opp til venstre her på denne planeten, som er større enn vår søsterplanet Venus. Mye større enn planeten Mars, som er flott synlig på kveldshimmelen nå. Og veldig mye større enn planeten Merkur, som er den minste planeten i solsystemet. Etter at Pluto, stakkar, den mistet sin planetstatus for noen år siden. Den er jo rett og slett for liten. Nå må det legges til at det var mange astronomer som syntes dette var veldig trist da. Så de hadde en nytt møte, ny krangel. Og da fant vi ut at Pluto i tillegg til å være et dvergplanet skal være en plutoide. Så Pluto er den første og den eneste plutoiden i verdensrommet. Men det finnes større planeter enn som så. Og i forhold til Jupiter så er jordkloden ganske beskjeden. Det er plass til 1300 jordkloder i Jupiter, 800 jordkloder i Saturn, og Pluto, stakkar, er bare en liten flekk der nede. Det finnes ikke større planeter i vårt solsystem, men det finnes et himmellegeme som er større, nemlig vår egen sol, den eneste stjernen vi har i vårt solsystem. Og i forhold til den er til og med Jupiter ganske liten. Det er plass til 1000 Jupiter i solen, og 1,3 millioner av de jordiske fluelortene. Men så er det sånn at hvis vi går ut og ser på Mars, for den er veldig flott synlig på kveldene nå, så ser vi massevis av funklende stjerner. Og i virkeligheten er disse stjernene soler som ligger ufattelig langt unna, og som for en stor del er større enn vår egen. Og her kan vi se solen lengst til venstre, himmelens klareste stjerne Sirius, og Arcturus, en av de litt større stjernene. Men det finnes jo større stjerner enn de der. Og her kommer et par eksempler. Betelgeuse i stjernen Velorion, og Antares i Skorpion, og så kan vi legge merke til, nei det kan vi ikke. Vi kunne ha lagt merke til solen der, men den er rett og slett for liten til å synes i forhold til disse super overoppblåste gigantkjempestjernene. Og tenk på at det altså er plass til 1,3 millioner jordkloder i solen. Da sier det seg selv at disse her er ganske svære. Og for å forklare avstandene, så er det enda vanskeligere. Fordi at da måtte vi tatt og krympet og krympet og krympet hele verdensrommet med en faktor 10 milliarder. Sånn at jordkloden hadde vært et lite sandkorn som dere kan tenke dere at jeg har på fingertuppen min der. Og da hadde solen vår vært for størrelse med denne apelsinen. Og da skulle den jordkloden som et sandkorn vært 15 meter unna solen. Og hvis vi skulle gått ut til Jupiter så hadde vi gått 70 meter, det hadde vært halve salen der. Eller ut i Pluto, så måtte vi gå 600 meter. Og det kan vi ta en annen gang, for det tar litt lang tid for meg å gå ut dit og komme tilbake igjen. Men så er det det store poenget. Hvis dette er solen, hvor langt er det da til den nærmeste nabosolen? Jo, jeg tror ikke noen av dere melder dere frivillig for å gå så langt. Det er nemlig 4200 kilometer. Så hvis dette er solen, jordkloden er et lite blått sandkorn borti der, så er den nærmeste nabosolen 4200 kilometer unna. Og det er såpass langt at hvis vi hadde tatt romfergen som går i 28 000 km i timen og far rundt jorden på en annen time, så hadde vi brukt 160 000 år en vei til den nærmeste nabosolen og 4 milliarder år på å krysse Melkeveien. Og det er like lenge som jorden har eksistert. Så det blir ikke så enkelt. La oss da i stedet begynne turen ut i verdensrommet. Vi lever i en tid hvor vi faktisk har mulighet til å oppfylle drømmer. Vi har oppfylt drømmer om å reise til månen, bosette oss på romstasjoner, bygge romheiser, utforske verdensrommet på en måte som vi aldri tidligere har kunnet gjøre. Og noe av det som kommer om ikke så veldig mange år, det er nok romheiser. Kabler som står rett opp i verdensrommet, hvor du da går inn i en heis, bruker en ukes tid opp til 36 000 km høyde, og kan spasere ut i en romstasjon, og kanskje ta turen lenger utover i verdensrommet, for eksempel til månen, Mars, eller enda lenger der ute. Da blir det gøy. Med et slikt system av romheiser, så kan man på ett døgn få omtrent like mange mennesker og like mye gods opp i verdensrommet, som man klarer med alle jordens rakettsystemer til sammen på et år i våre dager. Da blir det veldig gøy. Bare gled dere. Og sånn kan vi tenke oss at dette her vil se ut. Som en kabel, en lang kabel med en heis på. De heisene må nok være litt bedre utstyrt enn de heisene vi er vant til her på jordkloden, for det tar altså en uke hver vei. Men veldig sikkert er det. Og veldig gøy.
For noen år siden så hadde vi mennesker et romfartøy på kollisjonskurs med en skitten snøball ut i verdensrommet. Dette romfartøyet dundret inn i denne kometkjernen som kalles, med 36 000 km i timen, laget et hull på størrelse med Ullevål stadion, 10 etasjer dypt. Og grunnen var ikke at vi var spesielt hevnelystende på naturen. Dette prosjektet het riktignok Deep Impact etter en amerikansk katastrofefilm som handler om en asteroid som truer med å treffe jorden. Men det var ikke det som var grunnen. Grunnen er at vi ønsket å vite mer om hva som er inni disse skittende snøballene. For opp gjennom år milliardene har slike skittende snøballer dundret inn i jordkloden, forsynt oss med mye av det vannet som vi har her på jordkloden, for eksempel. Mye av det vannet jeg har her, det kommer i virkeligheten fra kometer. Så det var en liten slurk kometvann. Og i tillegg har disse kometene hatt med seg livets byggesteiner, så uten kometer så hadde ikke vi eksistert. Men det er bare så innmari vanskelig å finne ut mer om hva som er inni disse kometene, siden de skjuler seg langt ut i hut i heita. Så det der var et forsøk på å lage et hull, som et kameradel som for forbi på trygg avstand skulle filme inn i. Og hvordan så nå dette ut i virkeligheten da? Det der var en film som var laget på forhånd. Jo, vi ser om vi klarer å komme lenger her. Nå skal vi snart se et ekte bilde. Her er det første ekte bildet fra denne kometkjernen. Der er kometkjernen. Det er langt igjen. Et døgn igjen før sammenstøtet. Og 6 minutter før så begynner det å ligne på noe. 5 minutter. 90 sekunder. 30 sekunder. 20 sekunder. Og den dundrer inn i kometkjernen i et kjempebrak. Og fordamper i et voldsomt lysglimt, mens vi samtidig får et herlig nærbilde av denne kometen. Og det er ikke så ofte at vi mennesker dundrer inn i kometkjerner, sånn så det ut fra stor avstand, den loddende flekken, øker lysstyrke, og så kommer det en formidabel utblåsning, som var så gedigen at vi aldri så hullet i kometkjernen som var hovedhensikt med det prosjektet. Så å si at det var vellykket, det er muligens å overdrive litt, men du verden så spektakulært og gøy det var. Men nå lever vi i astronomiens gyldne tidsalder, så vi har alltid et nytt romfartøy på lager. Og om et års tid så har vi omdirigert et annet romfartøy som skal filme inn i det hullet. Så da får vi se hvordan det vil arte seg. Men det er ikke bare vi mennesker som bombarderer himmellegemer. Det hender også at himmellegemene bombarderer oss. Og det er det som jeg skal komme inn på nå. Jeg skal prøve å skremme dere litt. Men aller først, for noen år siden så var det en komet som passerte veldig nær kjempeplaneten Jupiter. Den ble dratt i fillebiter. Kometbitene lå som perler på en snor på vei vekk fra Jupiter. Stoppet opp, og så begynte de å danse inn igjen og dundre inn i Jupiter, en etter en. Og Jupiter er en gassplanet, da, så det ble ikke noe hull eller krater der. Det er ikke noe å lage hull og krater i. Men det ble mørke flekker, og hver av disse flekkene var større enn jordkloden. Og det betyr at om jordkloden og ikke Jupiter hadde stått i veien for dette felttoget med kometbiter, så ville mesteparten av livet her på jorden blitt utryddet noen og 20 ganger på en uke dette året. Og det er jo litt tankevekkende, spesielt fordi det faktisk har skjedd tidligere. For 65 millioner år siden for eksempel, så var det den kravaten der som trampet rundt på jordoverflaten. Og de største øglene var 35 meter lange. Selv her inne så hadde jo de gjort litt ut av seg. Det hadde vært ganske gøy med noe sånt her inne egentlig. Men de hadde det ikke gøy så veldig lenge, for plutselig så kommer det en voldsom ildkule over himmelen, forsvant bak horisonten, og noen sekunder senere. Og det ragnarokket som utløses der, det sprer seg utover i alle retninger. Og vi kan se jordkrumningen. Vi kan se den tynne atmosfæren, og den formidable utblåsningen. Den steinen som traff bakken var 15 kilometer stor, fordampet momentant, og det samme gjorde flere tusen kubikkilometer med fast fjell. Så hvis dere tror at det som spruter ut her er vann, så tar dere veldig feil. Det er fast fjell. For å sammenligne dette her, fordamp Hedmark fylke ned til 10 kilometer dybde på 1 sekund. Da har dere den greia der. Og steinen ble blåst ut i rommet, stupte inn igjen i atmosfæren rundt hele jordkloden. Og i løpet av en annen times tid var jordkloden et ragnarokk av ild, røyk, støv, gass og sot, og det meste av dyre- og plantelivet bukket under. Før den steinen traff bakken, så var det stort sett dinosaurene som herjet. Det fantes noen små muselignende skapninger som ikke hadde nubbesjans til å utvikle seg videre. Men plutselig så fikk de massevis av plass, og løp rundt omkring, veldig glade.
og begynt å utvikle seg videre til ordentlige pattedyr via Jørn Hurums Ida, til apekatter og så til oss mennesker. Så takket være den steinen der, så er vi her på jordkloden i dag. Men fortsatt i dag så dundrer det ned steiner fra verdensrommet, sånn som i Arizona, ørkenen i USA, hvor det kom ned en stein, 30 meter stor metallklump for noen tusen år siden. Og her står jeg med litt av den metallklumpen, en blanding av jern og nikkel fra verdensrommet, som altså har vært med på å lage det 1,25 kilometer brede og 160 meter dype krater i Arizona-ørkenen. Og den kan dere få kjenne på etterpå, bort på IFI-standen, rett på andre siden av salen her. Og der kan dere også få kjenne på en annen meteoritt, som er en 2,8 kilos metallklump fra verdensrommet, som altså har kommet dundrende ned, ikke der, men i Sør-Amerika for noen hundre år siden. Jeg kan love dere at hvis dere hadde fått en sånn i hodet, så ville dere ikke ha merket det. Fortsatt i dag så er det altså mye som dundrer ned. Det er massevis av steiner ute i verdensrommet. Og spørsmålet er om vi kan beskytte oss mot det, noe av det som farer der ute. Og ja, vi kan. Vi har nå romobservatorier som leter etter disse farlige asteroidene. Prøver å oppdage hvis det er noen som kommer på krasjkurs med oss en gang i fremtiden. Og så gjelder det bare å reise ut og begynne å dytte på denne asteroiden. Enten med raketter, med svære seil, man kan male den hvit på den ene siden og svart på den andre, eller med andre metoder. Den enkleste, det er jo rett og slett å lande på den, og kjøre rakettmotorene oppover og dytte både seg selv og asteroiden bortover i en tryggere bane. Og hvor kommer disse asteroidene fra? Jo, det fikk vi et lite hint om nå i vinter. For da fikk vi plutselig inn dette bildet her, som er det første bildet vi noen gang har fått av to asteroider som har kollidert. Det vi ser her, det er restene, grusen, etter to flere hundre meter store asteroider som dundret inn i hverandre mellom Mars og Jupiter nå i vinter, og moste hverandre altså til småbiter. Det var en større bit igjen, 300 meter stor. Alt andre blir blåst i alle retninger, og før eller senere vil noe falle ned her på jorden. Men de bitene der, de er ikke spesielt store, så de vil ikke bli noe mer enn et kraftige stjerneskudd. Litt gøy med andre ord, men ikke noe trussel. Men for noen få år siden, fire år siden, så var det en voldsom ildkule som for over himmelen i Nord-Troms. Da var det litt andre greier da. Den var mer lyssterk enn solen, forsvant bak horisonten og landet med et kjempevrak. Det vil si, vi vet ikke om den traff bakken, men i hvert fall laget den et kjempevrak. Og fem uker senere så kommer det en voldsom ildkule over himmelen i Sør-Norge. Da kan Ragnar Martinsen høre det buldre over seg mens han sitter på utedoen sin ved hytta utenfor Rygge. Og han tenker at dette er nok noe fra Rygge flystasjon hvor de drev med jagerfly rett i nærheten den gangen. Går ut og så hører han en liten visjelyd ovenifra luften. Tjopang! Så er det den steinen der som treffer bølgeblikkplate rett ved ham på bakken og spretter videre bortover. Han håper å få Norges 14. meteoritt i hodet. Og det holder ikke opp der. Det hagler nesten med meteorittsteiner i Norge for tiden. Så senest i fjor i mai så var det en som for over himmelen, og også en for en månedstid siden, 2. mars, så var det en som var synlig fra Sør-Norge. Vi så noen glimt fra filmen Universet, en dokumentarfilm om verdensrommet. Det er av og til slik at hele planeter dundrer inn i hverandre. Og den filmen viser hva som skjer når to store jordlignende planeter dundrer inn i hverandre og moser hverandre til småbiter. Og det hender også at det skjer i vårt solsystem fortsatt. Det hender også at teknologien virker, men ikke bestandig. Så hvis det går an å bla videre på denne her, så skal vi se om vi kommer. Der.
For 4,4 milliarder år siden så var det i vårt solsystem det skjedde. Da skjedde det største smellet vi kjenner til fra vårt solsystem overhodet. Vårt solsystem var et kaos. Det var ikke nok en sol i midten, det var 8-9 planeter som gikk rundt, og massevis av andre asteroider og objekter på vidvanke. Og tenk dere at hodet mitt er solen, og at dette her er jordkloden. Da gikk jordkloden i bane rundt solen slik som dette, så var det en planet til i den samme banen rundt solen. Jordkloden der, og vår søsterplanet kalt Theia, den var her. Og dette gikk bra ganske lenge, det er en ganske original situasjon da. Med to planeter i den samme banen rundt solen. Det har aldri jeg hørt om noen andre ganger at det har skjedd. Og det gikk altså bra i nesten 100 millioner år. Så begynte Theia å vingle litt frem og tilbake. Og det kan vel hende jeg gjør her snart også, tror jeg. Og så dundrer den inn i jordkloden og moser jordkloden. Eller tar med seg en tredjedel av jordkloden og moser seg selv i småbiter. Og her kan vi se en film av det som skjedde. Altså to planeter som smasher inn i hverandre, slynger stoff ut i alle retninger, og det dundrer ned igjen, stykkevis og delt, og der kommer det en stor del, og smasher ned igjen, så voldsomt at det spruter ut igjen. Og etter 100 år til, så klarer den skyen med vrakstoff som dere ser her, å klumpe seg til og lage et nytt himmellegeme, nemlig månen. Og jeg kan se en film til av den, ser det som to vanndråper, men altså to planeter som smasher inn i hverandre. Og her er det virkelig Star Wars, eller Planet Wars. De knuser hverandre til småbiter nærmest, og resten av jordkloden, der er det ca. 7000 varmegrader. Deilig godt og varmt. Da skal vi til Mars, til den røde planet, som er utforsket på spektakulært vis de senere årene. Med romfartøyer som har landet, og som har kjørt rundt på overflaten, fjernstyrt fra jordkloden. Og delvis må de styre seg selv ved hjelp av avansert datateknologi. På den røde planeten har ingen mennesker noen gang satt sine fotspor. Noe av det disse romfartøyene Spirit og Opportunity, som altså har kjørt rundt fjernstyrt fra jorden i 6 år, har oppdaget, det er at planeten en gang i fortiden var blå. Det var massevis av vann der. Den var jordlignende. Kanskje var det livsformer der. Det finnes steiner her på jorden som har kommet fra Mars. Nå er det 3 av disse som undersøkes rundt omkring i verden, og i løpet av 2010 kan det hende at vi har funnet svar på om det har vært liv på Mars en gang i fortiden. Og dere kan for så vidt også bli med bort og sjekke selv, for jeg har en liten bit av planeten Mars på IFI-standen som dere kan kikke på etterpå. En ekte bit fra den røde planet. Når vi beveger oss ut av vårt solsystem, så kommer vi ut i stjernemyldre, hvor avstandene er helt vanvittige.
Mellom disse stjernene samler det seg noen ganger skyer av gass og støv. Og der danner det seg nye stjerner og planeter. Det vi svever gjennom nå, det er en stjernefabrikk, en planetfabrikk. Og det vi ser her, det er kokonger av stjerner som er dannes. Og inni en av disse kokongene så ser vi et merkverdig objekt, hvor det er en virvel som virvler rundt slik som dette. Helt i midten er det i ferd med å dannes en stjerne, så skyter stoff ut i to retninger, overskuddsmaterialet. Inni denne skiven, der dannes planeter som jordkloden. Så hvis dere lurer på hvordan Hamar og vikingskipet så ut for 5 milliarder år siden, ja, så ser dere det her. Det var helt i begynnelsen av vårt solsystems historie. Og når planetene først har blitt til, så svever de rundt, soper opp alt løst materiale, og rydder rett og slett opp i dette nydannede solsystemet. Alt dette her er rusk og rask som planetene må sope opp. Her kan vi se det fra litt større avstand. Her er den nydannede stjernen. Her virvler stoff rundt i spiral. Og her dannes de planetene som soper opp stoffet. Og vipps, så er det ryddig og fint. Og vi ser tvers igjennom det som en gang var en virvelende skive av støv og rusk og rask. Og ytterst, der er det igjen en svær skive med iskloder, hvor det skal bli gøyale iskloder og kometkjerner, som en gang iblant kan besøke oss her inne i solsystemet. Men når dette først har blitt til med et solsystem og planetsystem og så videre, så ligger solen eller denne stjernen og lyser i milliarder av år. Inntil denne stjernen begynner å bli gammel og begynner å svulme. Det kommer også til å skje med vår egen sol om rundt 5 milliarder år. Og dette er hvordan vår egen planet kan se ut da, i ferd med å bli slukt, i hvert fall smeltet, av en veldig forvokst sol en gang om veldig lenge. Og til slutt så vil de ytterste lagene av denne overoppblåste solen, som da har slukt Merkur og Venus, de ytterste lagene stå og dirre og hoppe opp og ned, og så siger de ut i rommet og lager en vakker sky av glødende gass, kanskje lik en av disse, eller en sånn som dette. Kanskje ser solen sånn ut om 7 milliarder år. Eller kanskje sånn som dette, timeglasståken. Veldig flotte er de, og i midten så er det en bitte liten stjernerestriet inn av tåken. Kattøyer, og sånn er det noen som ser ut. Og. Kosmisk hamburger for den som måtte være sulten, den er veldig mye større enn vårt solsystem, og inneholder bare gass. Men det finnes andre ting enn gass der ute også. Det er faktisk sånn at når stjerner som solen dør, så er det greit nok at de spiser mesteparten av solsystemet sitt og alt det der greiene der, og lager en vakker tåke, men inni midten så blir det en klump av rent karbon som klemmes innmari hardt sammen, og kjøler og krystalliserer seg, og lager en vakker diamant, som da er like stor som noen tusen jordkloder. Jeg tror ikke vi skal prøve å få tak i en del av den diamanten, for da blir vi klemt i stykker og stekt i fillebiter. Men det finnes andre stjerner som dør på en litt mer eksplosiv måte enn dette her. Og det er denne stjernen her et eksempel på. Det er altså en av de stjernene som er så stor at solen ikke er synlig i forhold til den. Her har vi stjernebilde Orion, der er Orions belte, her nede er en sånn stjerneplanetfabrikk, og der oppe er denne stjernen, som er enorm. Inni den stjernen blir det nå tettere, og varmere og varmere, og så en ikke vakker dag kommer det innerste av den stjernen til å klappe sammen og sprenge meg ut igjen og sprenge den stjernen i fillebiter. Og resultatet det blir noe slikt som kinesiske astronomer så for 1000 år siden, og som kanskje vi igjen får se om noen få år, en stjerne som plutselig er synlig midt på lyset dagen i noen måneder. Og så slukner den. Dette er de virvelende gassrestene etter eksplosjonen for 1000 år siden. Helt inn i midten der er det en knøttliten stjernerest. Den er omtrent på størrelse med Oslo, snurrer rundt seg selv 30 ganger i sekundet, og omgir seg med en virvel av stoff som tar rundt i voldsomt tempo. Og helt inn i midten der, der er altså denne veldig voldsomme stjernen som styrer hele greia. Og hvis jeg hadde gått inn på en sånn en, så ville vi sett at den snurrer fort rundt seg selv. Den er så tett at en klump på størrelse med en sukkerbit her på jordkloden ville veid 1 milliard tonn. Så hvis dere tar Mount Everest og dytter inn i en liten terning, da har dere en sånn stjerne som det der. Og de har så voldsom snurrefart at de kan sprekke og lage voldsomme utblåsninger av og til.
Og de er så magnetiske, alt magnetisk her på jordkloden. Vi har blitt sugt opp og havnet på månen hvis vi hadde byttet ut månen med en slik stjerne. Så da kunne vi jo sett for oss biler og nøkler i lommer og alt mulig annet rart som hadde tatt turen rett opp. Ja. Hvis jeg vil klare å bla videre her da. Der. Noen ganger tar tyngdekreften fullstendig overtaket. Da sier det svopp og alt blir sugt inn i seg selv. Da har vi fått et sort hull. Et sort hull er et sted i verdensrommet hvor ingenting kan slippe unna, ikke engang lyset. Hvis man står inne i et sort hull med en laserpeker som dette, og lyser oppover, så vil lyset forsvinne oppover et lite stykke, stopp opp og bli sugt inn igjen, svopp! Ingenting kan forsvinne ut, men mange ting kan forsvinne inn i et sort hull. Og her ser vi en stjerne som er for nær, blir revet i stykker, stoffet forsvinner bort her, virvler fort og fort rundt, og svopp! Blir den slukt inn i hullet. Litt stoff spyttes ut helt i siste liten, og forsvinner ut i to gasstråler. Noen ganger så er det noen virkelig heftige stjerner der ute. Dette er en av de. Det er en av de heftigste, mest kortlivede, mest energirike, og mest alt mulig annet rart av alle stjernene i universet. Ute i verdensrommet så er det noen ganske få av disse stjernene, og om noen få tusen år er den vi nettopp så der forandret seg voldsomt. Da krympte en brøkdel av dagens størrelse, blitt den hvite ballen der, blåser av seg stoff i alle retninger med 30-40 millioner kilometer i time, mens den snurrer opp noe alldeles kolossalt. Inni midten av denne stjernen så virvler det fortere og fortere og fortere og fortere og fortere. Og til slutt så skjer dette. Inni midten så virvler det fort rundt, der det er gul og det rød. Og inni midten så dannes det etter hvert et sort hull. Skal vi se hvordan den der virker. Det var ikke sånn det skulle gå, nei, det var baklengs. Så det er veldig fint da. Når jeg trykker forlengs, så går det baklengs. Og motsatt. Her har vi den. Da skal vi se. Der kommer den. Virvler rundt. Inn i midten så dannes det, den vil ikke vises da. Inn i midten så dannes det etter hvert et sort hull som prøver å slurpe i seg hele stjernen innenfra. Da skal vi se hva som skjer etterpå. Den stjernen den skyter ut en stråle med varm gass som beveger seg i en milliard kilometer i timen. Og nærmer seg overflaten av stjernen. Hvor den da spruter ut i verdensrommet uten forvarsel. Og hvis man hadde stått på overflaten av den stjernen, så ville man helt uten forvarsel oppleve det slik som dette. Og et milliarddels sekund senere hadde man fordampet. Og fra litt tryggere avstand hadde man kanskje sett det slik som dette. Og nå da, som vi står i veien for en slik gasstråle, da blir du alldeles kolossalt grillet. Faktisk har man regnet ut at hvis noe sånt skulle skje nærmere jordkloden enn 50 000 lysår, det er halvparten av Melkeveiens diameter det. Ja, så ville halvparten av menneskeheten bukke under i løpet av en måneds tid. Og det koselige er at vi har oppdaget en hærskare med slike stjerner, så de ligger 10 ganger nærmere oss, og vil eksplodere om noen 100 000 år. Og da går det slik. Da blir jorden grillet. Selv om det er flere mil nede i fjell, så blir du grillet. Helt ned på, ja, selv en bakterie klarer ikke å overleve. Jeg er ikke veldig bekymret på menneskehetens vegne egentlig, for hvis menneskeheten fortsatt eksisterer. Når dette tidligst kan skje om 100 000 år, så har vi naturligvis for lengst lært å beskytte oss med et skjold rundt hele jordkloden. Og hvis menneskeheten ikke eksisterer om 100 000 år, ja, så har vi knapt noen grunn til å bekymre oss over akkurat dette. Tilbake blir det liggende et sulten sort hull, som prøver å slurpe i seg alt som kommer i nærheten. Og der er det en stakkars stjerne som nærmer seg, og den prøver å holde seg sammen med tyngdekreftene sine, men blir dratt i fillebiter, revet utover her. Stoffet forsvinner i spiral rundt dette her kosmiske sluket. Stoffet kommer nærmere og nærmere. Og til slutt så sier det, sjusj, og ting forsvinner inn i sluket, er borte for alltid. Det var den stjernen. Noe tilsvarende, det skjer hvis to tette stjernerester farer rundt hverandre. Her danser de rundt hverandre i en kosmisk dans, fortere og fortere, og nærmere hverandre. Og det er nesten som vi kan høre sprakingen.
Her kommer de inn på hverandre, og det sier da puff, og det blir et kjempe lysglimt. Tilbake etter det smellet, så blir det liggende et sulten sort hull. Her kommer en stjerne for nær det sorte hullet, den blir revet i stykker. Nei. Nei, den klarer seg. Ja, men hvis den hadde kommet for nær hullet, så hadde den blitt revet i stykker. Og, nei, der kommer den igjen! Der kommer den igjen! Oi, oi, oi! Og der gikk det galt. Den ble revet i fillebiter. Sånn går det når du nærmer deg et sort hull. Den ble revet i stykker, og restene farer i spiral rundt dette kosmiske sluket, og forsvinner inn i det, og blir borte for alltid. Så det var den stjernen, ja. Det der vi faktisk sett har skjedd flere ganger de siste årene, blant annet med det sorte hullet i sentrum av Melkeveien. Det er en sånn superslurpe som virkelig kan slurpe i seg hele stjerner og solsystemet på en gang. Et sånt sluk, det minner meg om når vi tapper ut vann i en vask. Da virvler stoff i spiral rundt sluket. Der er sluket. Her er denne virvelen. Her løsnet den klump før den kom inn til sluket. Og nå begynner den å slite. Oi, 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 nå sliter den. Nå sliter den veldig. Ha det. Da er den borte for alltid. Og den vil aldri se noe mer til overhovedet. Et slikt sort hull som det der, det er typisk 3-4 mil stort, og de er det ganske mange av. Men i sentrum av Melkeveien og i sentrum av de fleste andre galakser, så er det altså superslurpere som kan slurpe i seg hele stjerner og solsystemer på en gang. Og om 5 milliarder år kommer Melkeveien til å krasje inn i vår store nabo Andromeda-galakse. Andromeda-galaksen smelter sammen til en supergalakse, slenger stjerner hytt og pine. Og inni dette Ragnarokket, der er det en superslurpe fra Melkeveien, en superslurpe fra Andromeda-galaksen, som prøver å slurpe i seg alt de kommer over av løst stoff, og samtidig danser de rundt hverandre og prøver å elge seg inn på hverandre. Så sultne er de. Og danser altså nærmere og nærmere hverandre. Og til slutt så sier også her, pang! Og det blir et superhull ut av det hele. Og helt til slutt, det største smellet av dem alle sammen. For 13,75 milliarder år siden var alt i universet samlet uhyre tett sammen. Tetthet og temperatur var ekstrem, og så begynte alt å utvide seg. Det dannet seg kjølige klumper av gass, som ble til stjerner og planeter. Og et eller annet sted der ute i mylderet av stjerner, planeter og galakser, der er det en spiralformet melkevei med noe sånt som 300 milliarder soler. Og et sted inni den, der befinner vi oss. Der kommer den. Der er vi i dag. Og da kan vi ta turen hjem igjen. Gjennom galaksemylderet. Inn i Melkeveien. Der dukker stjernebildet Orion opp. Der passerer vi Saturn, Jupiter, Mars. Og så er vi hjemme igjen. Men før jeg gir meg, så må jeg si litt. Fordi at hvor vi lever i en tid hvor vi faktisk har mulighet til å styre romfartøyer ut i verdensrommet og utforske verdensrommet på fantastisk måte. Vi kan utforske verdensrommet også ved å følge med på det som skjer i verdensrommet på astronomi.no, bangerommet.no, på en DVD som jeg skal si litt mer om et øyeblikk. Men det går også an å studere på Blindern, både innenfor astrofysikk eller astronomi, og studieprogrammer innenfor informatikk, som handler nettopp om det jeg har vist her. Innenfor astrofysikk så har jeg selv drevet med modellering av stjerner med verdens kraftigste datamaskiner. Modellering hvordan disse stjernene utvikler seg, for å se hvordan de smeller av gårde og lager disse voldsomme eksplosjonene som kan grille alt liv i en hel melkevei. Og for å klare det, så må man både bruke matematiske metoder og mye fysisk kunnskap. Men vi har også, altså, som sagt, romfartøyer som kjører rundt i verdensrommet, blir fjernstyrt fra jordkloden. Vi har sonder og kjøretøyer som må utforske verdensrom på egen hånd. Denne sonden som nå er på vei ut mot Pluto, for eksempel, den må bruke 6 timer på å sende et radiosignal hjem til jorden. Og hvis vi da skal sende beskjed om at den må skifte kurs, så tar det til sammen 12 timer før det skjer noe som helst. De må selv kunne styre sin ferd der ute og finne ut og diagnostisere hvor de befinner seg. I dag så har Anne Mette og jeg med oss en DVD som kan hjelpe til å få greie på mer om verdensrommet. Det er Norges første dokumentar om verdensrommet, som handler om alle disse superslurpende sorte hullene, eksplosjoner på solen, kjøretøyer på Mars,
og fødsler, død til stjerner og andre fenomener ute i verdensrommet. I tillegg til romheiser og leting etter liv, klimaendringer i solsystemet og meteorittjakt. Den kan dere få signert borte på IFI-standen. Der har vi også altså månemeteoritter og andre meteoritter som dere kan se på og kjenne på. Også disse steinene her kommer dere til å kunne kjenne på der borte. Og der er også konkurranser, så går det faktisk an å vinne en ekte månebit. En ekte bit av månen som har kommet til jorden fra verdensrommet på egen hånd. Og vanligvis så koster den DVD-en 299, men her har vi en sånn spesiell eventpris til 195 kroner. Da tror jeg skal si takk for meg foreløpig, men altså går an å treffe Anne-Mette meg der borte på standen, og så høre om hvordan man kan studere astrofysikk, informatikk, og kjenne på disse meteorittsteinene. Takk.